Dette er en kort introduksjon til musikkproduksjonsfaget. Skal vi se, jeg skal bare finne her fra begynnelsen. Ja. Hva er musikkproduksjon? Jo, det er produksjon av musikk, og musikkproduktene kan være i den sammenheng konsert, festivaler, turné, musical, CD, lydproduksjon til TV, radio, reklame osv. Og musikkproduksjon handler da om alt som må gjøres for å skape disse ulike musikkproduktene. Det kan være alt fra idéutvikling til markedsundersøkelser, for å sjekke om det er noe marked for den festivalen eller den konserten, til planlegging, øving, ja, utvikle konserten f.eks. Budsjett, regnskap, arbeidsfordeling i gruppa som skal jobbe. Bestilling, booking, innkjøp, f.eks. bestilling av lokaler, booking av musikere, innkjøp av utstyr. Markedsføring er kjempeviktig. Aviser, reklame for konserten, plakater. Logistikk, teknisk gjennomføring går på alt fra hvem som skal bære, til å lage lister på tid når folk skal øve i forbindelse med konserten, og lyd og lys og alt. Avtaler og kontrakter går på avtaler med musikere og leiekontrakter osv. Og hvem er det som driver musikkproduksjon? Det er mange. Det er turnéorganisasjonen, managerbyråer, Rikskonsertene, konsertscener, klubber, festivaler, private aktører som deg og meg, og som skolen f.eks. Plateselskap, impresario, radio og TV. Impresario er forresten en som formidler konserter for utøvere, eller ja, osv. Ja, det var i grunnen det.